kjører vi to øvelser her. Vi kjører en førre del av rygg, og så den som bak der skal vi kjøre fra mage og bakkesprøy, så da veksler vi på de to. It's so easy to blind the fools with an honest mind trick we know. Promises and backbone of a lie. Tell me love what you will, but don't expect me to believe it. Don't believe it what I wanna hear. There are better ways, better ways. Har du talt? Nei, det må du gjøre. Telle, hvis du skal snakke med noen så må du telle. Hva er det som skjer nå? Jo, på slutten av stykket så skal det komme ned 80 blomster fra taket. Og her har vi en liten test, prøvetest. Mm-hmm. Nå står det 10 stykker der. Jeg tipper at 4 klarer å stå. Ok. 1, 2, 3, 4. Ja. 5. 5, faen, jeg bomma på 1. Vi er klare! Fy faen, jeg nesten, ass. Det er meg og Blomsterfinn. Det er oss to. Nå er det sånn, skal vi ta den drinken, eller? Gjør det mye større, for så kan vi gå ned igjen. Skal vi ta den drinken, eller? Vær så snill og overspill. Ja, det er sånn. Men jobbe, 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 så finner man små biter hele tiden. Hva som... Ja, hvem karakteren er, liksom. Det at nå forsker vi jo veldig da i hvilke agenda de tre forskjellige karakterene har. Bare vipp opp den lille der. Så er det der. Mener du det? Du lærte meg på den lille at du skal løse. Ja, det er jo sikkert tydelig. Hva vi vil også. Alt jeg ikke har nevnt nå, det er sånn som vi skal ha det. Bare bedre. Begynner vi til neste uke. Herregud, når kommer de egentlig til skuespillerne? Ja. Nå begynner det å haste her. Ok. Hei. Takk. Hei, vi ses.